Det mest brukte skjemaet vi har er standard vederlagsskjema. Hovedregelen er at det kun skal betales én gang for emballasjen. Skjemaet skal fylles ut med antall mengde i antallkolonnen, og det er stort sett i kilo, men noen steder i stykk. Neste kolonne viser hva som er tidligere rapportert forrige periode, og for samme periode forrige år. Når man har rapportert tidligere, så vil det komme opp fargekoder her, og de fargekodene de forteller hvor mye prosent det er avvik fra forrige rapportering. Pris er vederlagssatsen, og til slutt så får man ut summen. Dersom dere har problemer med å finne ut hva dere skal rapportere til oss, så ta kontakt, så vil vi veilede så godt vi kan. Det er tre ting man må huske på når man skal fylle ut skjema, og det er at det er skilt på materialslag, roller og emballasjetyper. Materialslagene vi har, det er plastemballasje, emballasjekartong, bølgemassiv papp, glassemballasje, metallemballasje og metallfarlige stoffer. Drikkevareemballasje skal fylles ut på eget skjema, som vil bli forklart i en egen film. Så er det rollene. Vi skiller mellom fire roller. Først er det vareprodusent, også kalt pakkefyller. Det er alle som bruker emballasje til å pakke varene sine i. Så er det vareimportør. Det er alle som importerer varer og står som første juridiske eier av varen. Så er det emballasjeprodusent og emballasjeimportør. Av praktiske årsaker rapporteres noen emballasjetyper av disse aktørene. Eksport rapporteres kun for glass- og metallemballasje. Vederlaget det trekkes da fra på faktura. For andre materialslag så rapporterer man nettotall uten eksport. En bedrift kan ha flere roller. For eksempel vil en vareprodusent som importerer råvarer rapportere som både vareprodusent og vareimportør. Siste inndeling av vederlagsskjema er emballasjetyper. Og under plastemballasje så har vi for vareprodusent og vareimportør inndelt i folie, som er myk plast, flaske, kanner, begre osv. som har plast, storsekk og emballasje for kjemikalier og farlige stoffer. Emballasje for kjemikalier og farlige stoffer er den emballasjen som har faremerke. Videre under emballasjeprodusent og emballasjeimportør så har vi da produsentbetaling på bæreposer over under 10 liter, annen serviceemballasje, gartneri- og jordbruksemballasje og EPS. På norsk produsert EPS så er det skilt ut på eget skjema, mens her under import betaler man full sats. Under emballasjekartong så har vi én varelinje per rolle. Ordinær emballasjekartong rapporteres av vareprodusent og vareimportør. Når det gjelder serviceemballasje, så rapporteres det av emballasjeprodusent og emballasjeimportør. Under bølgepapp og massiv papp så har vi også én emballasjelinje per rolle. Norsk produsert bølgepapp er det produsentbetaling på, så det er skilt ut på eget skjema. Selv om det er produsentbetaling på bølgepapp, så kan vareprodusent, pakker og fyller, rapportere bølgepappen selv etter avtale med oss og produsent. Glassemballasje rapporteres i stykk etter størrelse. Det skal rapporteres for all glass som krysser grensen, import eller eksport, tom eller fylt. Så har vi metallemballasje. Der skal det rapporteres for all metall som krysser grensen, import eller eksport, tom eller fylt. På glass så har vi ingen norske produsenter. På metall så har vi tre metallprodusenter som rapporterer på eget skjema. Så har vi metallfarlige stoffer. Der skal det rapporteres maling, lakk, lim, sparkel og trykkfarger under 20 liter. Det rapporteres i fire ulike størrelser fra under 1 til over 10 liter. Farlige stoffer er merket med faremerker. Her ser du hvilke som inngår og hvilke som ikke inngår.